5, 4, 3, 2, 1, start. 3 høyre, 100. 4 venstre pluss 30. 3 høyre min, 180. 6 venstre over lite krøn, halvlang. 50. Og krøn 30, og 4 høyre pluss 50. Og 3 høyre pluss 30. Og hold venstre over krøn 60. 4 høyre pluss ned. 6 venstre, 6 høyre 80. 6 venstre over lite krøn 20. Og 4 høyre over lite krøn. 4 venstre 60. Krøn 30 og 4 høyre ned 120. Og 2 venstre 50. 5 venstre pluss, 5 høyre pluss, 50. 3 høyre min åpner, krøn 50. 6 venstre 100. 4 høyre åpner og nipper 4 min over krøn, halvlang, 50. Nipper 4 her, ja. Ja, nipper 4 her, ja, og 50. 3 venstre pluss, 6 høyre, 4 venstre min, 8. 6 høyre over krøn nyper 3 pluss, ja. Halvlang 30. Og 3 venstre over lite krøn 30. Og 2 venstre, 2 venstre, ja. 5 høyre opp 60. Og 4 høyre pluss over krøn åpner og nyper 4 over krøn 50. Og 6 venstre halvlang nyper 4 pluss 50. 4 venstre min, 50. Og 5 høyre, 5 venstre pluss 50. Lite krøn, 100. 6 høyre, 150. 6 høyre til 6 venstre over krøn. 6 høyre, 30. Og 6 venstre, 120. Lite krøn, 4 høyre, 150. Her, ja. Opp 150. 5 høyre over langt krøn, 100. Og 5 høyre, 50. 5 høyre pluss i 3 venstre pluss. 3 venstre, er det? Ja, 3 venstre etter her. 5 høyre pluss først, 3 venstre og 30. Og 5 venstre min åpner 80. Og 6 venstre nyper 60. Og krøn 30. Og 6 venstre over lite krøn 60. Og krøn 30 og 3 høyre pluss. Og 30 lite krøn ned 80. Og 5 venstre min til 4 høyre 30. Hold venstre over krøn kings 120. Lite krøn 50, 6 venstre 80. Og 4 venstre min til 3 høyre min 30. Den kommer her. 4 venstre og 3 høyre min 30. 6 høyre til 3 venstre pluss. 3 her. Ja, til 4 høyre pluss over lite krøn 50. Krøn omgående kort 5 høyre pluss om nyper 3 min. Her, ja. Til 3 venstre pluss 30. Og 3 venstre pluss igjen 200. Og krøn 30. 6 venstre over krøn 50. 4 høyre min her nede, og 150. Og 4 venstre pluss til 4 høyre min 30. 6 venstre 30. Og krøn 30. Og 5 venstre pluss her 80. 6 venstre til 5 høyre pluss. Nyper 4 over krøn 250. 6 venstre over krøn 50, krøn 100, 6 høyre pluss over krøn 30, og 4 høyre pluss 6 venstre 30. 5 venstre åpner og nyper 5 min, halvlang 200. Den åpner og nyper 5 min, halvlang 200. Her, ja. Ja, 6 venstre over flatt krøn 100.
Ja. Fem høyre pluss over lite krøn til. Fem venstre pluss, Kings 150. Fire høyre pluss over lite hopp, 120. Her. Ja. Og fem venstre min, 50. Fire høyre pluss, 30. Seks venstre over feris, 30. Og fire høyre og tre venstre. Og fire høyre over lite krøn her, 30. Fem venstre min, til seks høyre over krøn, 30. Seks venstre, 100. Og hold venstre over krøn, 100. Og hold venstre over krøn, 30. Og fire høyre pluss, 100. 100 etter her. Fem venstre min, 30. Og seks høyre over lite krøn, som nyper 4. Til fire venstre min, 180. Seks venstre, fem høyre. Seks venstre, 60. Seks venstre over lite krøn, 120. Lite krøn, 50. Fire høyre, 50. Og seks venstre over lite krøn, som nyper 4 min. Til fire. Fire, ja. Fire høyre, 60. Og fem høyre pluss, 30. Hold venstre over lite krøn, 50. Og fem høyre pluss, 120. Og seks venstre, 180. Og fire venstre, min. Isvull her nede. Ja. 30 til fem høyre, min. Oi, sant. 30. Og fem venstre, min over lite krøn. Omgående tre høyre, min. Til tre venstre, min. Over to krøner, 250. Og tre venstre pluss i veidele. Ja. Ja. 60. Fire høyre min over lite krøn, 120. Og fem venstre over krøn, 50. Lite krøn, 30. Og fire høyre, 30. Til fem venstre pluss, 30. Krøn, 100. Og seks venstre over krøn her nede, 200. Og seks høyre, 50. Fem venstre, nyper tre, omgående tre høyre min. Gjentar fem venstre, nyper tre, omgående tre høyre min. 180. 180. Seks venstre, 100. Fem høyre pluss til seks venstre pluss, 300. Og seks venstre pluss, 250. Lite krøn, 30, og tre høyre min. Jenta, lite krøn, 30, tre høyre min. 100. Bru med rekkverk, 60. Seks venstre nyper, 250. Fire venstre pluss, 50. Fire høyre min, 50. Fire øyre? Ja, fire øyre, og så 50, og så kommer to venstre pluss, 60. Og tre øyre pluss, lite krøn, 150. Fem høyre min, 30, og fem venstre pluss, til fem høyre, 50. Til fire venstre pluss over krøn, 50, og to øyre min. 50 etter her, og to er min, ja. Halvlange veidele. 80. Og to venstre halvlang, 100. Krøn 30, flett fem høyre, 80. Lite krøn 30, og tre venstre pluss 120. Og fem høyre over krøn, fem venstre, lite krøn 50, og to høyre, og to venstre pluss. Ja, litt roligere. Ja. To høyre, først, og faen, to venstre. Ja, det lurer jeg på. Nei. Og der, ja. Og to venstre pluss. Og fire venstre pluss, til tre høyre, og fire venstre min. Og fem høyre, som nyper tre, 30. Og tre venstre pluss, 100.
og 6 høyre 150 og 6 høyre over lite krøn 50 og 3 venstre pluss her 3 venstre pluss til 5 høyre pluss 4 venstre pluss 5 høyre som åpner og nyper 5 min over lite hopp til 5 venstre min over krøn 30 og 4 høyre pluss 100 her nede. Her, 4 høyre pluss, 100. Langt krøn, 120. 3 venstre, feris, 100. Og 1 høyre min i veidelen. 30. 3 høyre halvlang, nyper, 80. 5 venstre min, 80 første, 5 venstre min, halvlang, 30, og 6 høyre over lite krøn. Omgående 3 venstre min i veidelet mellom bom, til 3 venstre, og krøn omgående 2 høyre min. Til 5 høyre halvlang, nyper 1 over krøn, til 2 venstre min, og 2 høyre min, nyper til 1 venstre min. 1 venstre min her, 50. 1 høyre min over krøn, 50. Og 1 venstre min i veidelet rundt stein. 3 høyre, 50. 2 høyre etter 50. Og 2 venstre. 5 høyre min, og 5 venstre pluss 30, 6 høyre 80, 4 venstre 50, 4 høyre, lite krøn 100, og lite krøn igjen 100, 4 venstre min over lite krøn 80, så kommer 2 venstre min, 60, 4 høyre min, 30, 6 venstre pluss, 80, 5 høyre pluss, 30, og 3 venstre, 60. Rottet. Ja, og 5 høyre som nyper 2, og 3 venstre som nyper 1 i veidelet. 3 venstre her og nyper 1 ja. I veidelet. 60, og 2 venstre pluss. Til 4 høyre min, 30, og 5 venstre min som åpner, til 4 høyre pluss, 30, 6 venstre, 200, 4 venstre min, 30, og 5 høyre min som åpner, og til 4 venstre, halvlang, 80, og 4 høyre, halvlang, 30, og 3 venstre pluss 120, og 5 høyre 60, og 5 venstre min 100, og 5 høyre pluss 250, lite krøn 100, 5 høyre pluss 30, og 5 venstre pluss 120, 5 venstre 180, lite krøn 80, 6 høyre 30, 6 høyre over lite krøn 30, 4 venstre pluss til 6 høyre 30, 3 venstre og 5 høyre pluss, og 5 venstre min, 4 høyre min over krøn 200, ja, 4 høyre over krøn 200, 6 venstre 180, og 4 høyre pluss 150 over mål. Her? Her ja, 4 høyre pluss. Få se. 150 over mål. Og 200. Der. Juhu!